kan ikke du sitte foran, da? Hvorfor det? Jeg vil sitte ved siden av Vegard. Bra at du kunne kjøre oss da, pappa. Ja, ja. Det er ikke for å være snill nå. Jeg er bare nysgjerrig på han med Vegard. Skjerp deg. Du skal ikke snakke med han. Ja. Det blir nemlig et avhør, skjønne. Å, ja. Du, bare tenkte jeg skulle bli med deg på kino. Hva du skulle se for noe? God. Så går det med farlig, da. Grillkongen. Er han like glad i pølser, eller? Nei, han spiser ikke så mye pølser lenger. Er det ikke det, da? Ja, vi skal inn her. Vegard! Jeg løper opp. Kom da. Hei. Går det bra? Du har sovet godt? Du, det er besøk. Skal ikke du skal sette deg opp litt? Eller? Ja. Hei, jenta mi. Hei. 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 Vær så god. Ja, takk. Jeg er jo bare innom leiligheten din i dag og hentet noen klær. Ja, men jeg skal jo skrives ut i dag. Skal du det? Så bra, da. Jeg kjører deg hjem etterpå hvis det er dit du skal. Hva mener du? Jeg skal ikke huske om du hadde bodd noen der på evigheter. Ja, men jeg har jo vært her. Herlig å ha deg på rygg, men nå får du snart holde. Er det kanskje en du vil introdusere meg for? Nei, det er bare Yngve på jobben. Yngve hvem? Pappa, hvis jeg hadde fått meg kjæreste, så hadde du vært den første som hadde fått vite om det, ok? Ok. Var det her det var bestilt en virtual autopsy-scanner? Tuller du litt med meg, eller? Skal vi få en virtuell autopsy-scanner? Ja, har dere lyst på en, eller ikke? Tror du ikke det fantes penger til det? Er den viktig? Men skal vi få den eller ikke? Dere er nødt til å dokumentere detaljert hvorfor dere trenger den, hva den skal brukes til, og at dette er helt nødvendig spesialutstyr for enheten. Ja, men nødvendig. Det viktigste er jo da at vi slipper å skjære så mye under obduksjonen. Det er jo alltid en risiko for å ødelegge bevis. Det er fint. Da trenger jeg en rapport på det. Hva er det du har her? Ja, dette kommer til å ta litt tid. Ja. Når du ser, så har blodet sprutet av alle retninger. Men kan blodet komme fra flere, eller? Det vet vi ikke, da. Ja, arteria radialis skåret over med 7 centimeter.
langsgående snitt. Og det er gjort med stor nøyaktighet. Selvdrap? Ja, jeg vil si det. Dette er ikke noe rop om hjelp. Han visste hva han gjorde. Ja, men andre kan jo ha gjort det, ikke sant? Andre kan ha kuttet han opp. Ja, altså, han hadde ingen andre ytre skader. Bortsett fra et blåmerke på lår her, uten at det trenger å bety noe spesielt. Men hva med alt blodet da? Alle møblene som lå velta? Ja, vi er ikke ferdige med alle blodanalysene, men ja, det var ovanligt mange blodspår. Ja. Fant du noe brev til Leteratet? Nei. Kan jeg gå? Nei, vent litt. Ja. Nei, vi går en runde til. Ja, bra. Emo-jævel. Freakshow. Fortell mora di at det aldri er for sent å ta abort. Hvor du mobba til døde. Hvorfor er ikke du hos mamma? Nei, jeg tenkte kanskje at jeg kunne hjelpe dere, da. Jeg kjente han jo. Vi tror kanskje at han har tatt liv av seg, skjønner du. Vi ble sammen på fredag. Da går hun ikke og dreper seg selv på mandag, da. Nei. Jeg skjønner at dette er vanskelig for deg å akseptere, jenta mi. Pappa, jeg kjente Vegard. Ja, hvis dere ikke tror på meg, så spør Sandra, da. De var sammen i et halvt år. Ja, men vi skal jo snakke med henne også. Herregud, ass. Ja, men da er det din jobb å få vite hvem som dette om. Men du er lille med. Hei. Hei. Jeg hater deg. Nei, men hei, Iselin. Godt å se deg på beina igjen. Ja, et av dem, i hvert fall. Halla. Hei. Krykker, ja. Jeg er tøft. Ja. Jeg har sett deg. Ja, får du lov å skrive på gipsen din, da? Det kommer helt an på hva du skriver, Inge. Det der kortet, det var han humorkongen der sin. Hei, du. Hei. Oi, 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 oi. Det der ser jo ikke så bra ut. Altså, det ser mye verre ut enn det der, så... Ja, hva jobber vi med? Ja, det her ser nok også verre ut enn hva det er. Det verker som at det er selvmord, så vi bør bare klare med saken. Ok. Nå skal vi snakke med folk som kjente han veldig godt før vi konkluderer med noe som helst. Ja, visst. Hva er kjæresten til Linnea? Ok. Blir du med meg, Iselin? Sørensen? Ja, selvfølgelig. Vent, er ikke du sjukskriven? Nei, men du har ikke noe vei med hodet mitt. Nei, det skal du kanskje ikke være så sikker på. Jeg tenkte... Linnea og Vegard var på kino med Sandra, som er eksen til Vegard. Ja, men du vet det. Det er nye tider nå, vet du. Det er ikke sånn som når vi var unge. Snakk for deg selv. Jeg er fremdeles unge. Jeg ser det. Skal jeg hjelpe deg, eller? Det går bra. Sikker? Ja. Sandra og faren din bodde i huset siden av oss, det, på Grefsen. Hva med moren, da? Ja, hun døde året etter at vi flyttet. Ja, når Sandra var 5-6 år. Ok. Hva da? Hun tok liv av seg. Hallo? Hei, Sandra. Det er Stein Olav. Hei. Hei. Hei, du. Er faren din hjemme? Han sover. Vi går ut her. Ja. Jeg har lymfekreft. Ja, sorry. Det visste jeg ikke. Sandra, du og Vegard var kjærester, ikke sant? Nei, vi var mer som søsken. Ja. Hva følte du når han ble sammen med Linnea, da? Det var mye depressive greier som surret rundt i huet hans. Skikkelig mørkt. Jeg trodde at Linnea skulle få han litt bort fra det. Ja, hvor tror du alle disse
mørke tankene kom fra? Mye press, ikke sant? Fra hvem? Fra skole, fra foreldre. Fra seg selv. Vegard taklet det ikke. Derfor tok han livet av seg, da, eller? Vi dør så sakte at vi tror vi lever. Og kanskje det. Linnea røyker ikke, ikke sant? Linnea, liksom. Jörgen kom. Det här är bilder från brottsplatsen. Hur kom han på dit då? Det där. De här fläckarna visar var han började blöda. Så handledarna ska köra sig upp medan han satt i stolen. Vad är det som sker nu då? Vi är på volemisk chock. När kroppen får för lite blod till blodkärlen så börjar binjuremärgen att producera adrenalin. Och det var det som fick honom att återfå medvetandet i stolen. Förstår du? Du förklarade ju också blåmärke på låret. Ja, precis. Blodbristen gjorde att han blev yr, han stötte i saker, vacklade och så slocknade han så småningom i soffan och det där vi hittade honom. Kan det ha varit någon annan i rummet? Nej, det finns inga antydningar på skuggor i blodstänken så Vegard var med största sannolikhet helt ensam när det här hände. Här är analysen av blodproven. Mm. Smärtestillande. Store mengder smertestillende i blodet. Det ser ut til at han hadde planlagt dette nøye. Men hvordan kunne det bli så mye blod? Tablettene virker seg blodfortynnende, så han fossblødde til hjertet bare sluttet å slå. Vi avslutter etterforskningen. Dere kan komme tilbake. Ok. Tror du at at Linnea også røker? Nei, det tror jeg ikke. Nei, det er bra. Sara snakker om sola. Hei, Linnea. Hei, hvordan går det? Jeg prøver å komme meg inn i hybelen til Vegard, men den er låst. Du må komme og låse opp, pappa. Nei, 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 men det går jo ikke. Det er jo sperret der nå, du vet. Det er jo åsted der nå. Ja, men pappa, jeg må. Den siste kvelden vi hadde sammen, så lagde han en tegning til meg. Og jeg vil gjerne ha den som et minne. Jo, men lille venn. Ja, men pappa, det er viktig for meg. Vær så snill. Bare... Kom igjen, da. Ok, hvor er den ligger den, da? I skapet under TV-en. Det er den. Kan jeg få se på den? Hold de der. Du tegnet han den her dagen før han døde? Ja. Jeg tror han prøver å fortelle noe her. Se. Samme dag som han døde. Se på det der, se på meg. Jeg har printet ut her. Se på de snittene som er her. Man kan sånn skanne like, så kan man legge det på frysen, og siden så jobber vi bare ut fra med dette her, altså tredimensionalt. Otrolig. Men det betyr altså at man går direkt under epidermis til molekylær nivå på nolltid, altså? Ja. Ja. hvor er Jørgen? Han sitter inne på labben der og holder på med rapporten på den. Fisk. Åh, Jørgen. Ja, kan du si til Jørgen at jeg vil ha den i løpet av dagen? Ok. Skal du være her nå, da? Ja, det er godt å være tilbake.
Ja, det kan være godt for noen han var, det. Hei! Hei! Hei, hei! Se her. De fant noe hos Vegard. Se på den der, den tegnet han dagen før han tok livet sitt. Harlekin og Columbine. Harlekin og Columbine, det er Commedia dell'arte, ikke sant? Jo. Hva slags forhold hadde de to? Columbine var tjenestepiken. Veldig smart. Men du, se her. Yngve, får du noe ut av de tegnene der? En IP-adresse. Er det det? Det der? Akkurat. Hva? Hva skjønner du? Det er en nedlastningsserver. Hva da, hva da, hva da? Verden vil få øynene opp. Dommens dag er kommet. Den 20. juni. Dagen da ingen skal kunne komme seg unna sin skjebne. Da de unnfallende skal angre sin unnfallenhet. For de som ikke brydde seg, da det gjaldt. 20. juni? Ja, det er den dagen Vegard døde. Harlekin og Columbine, Columbine. Mm. Skoleskyting, husker dere? Nei, du ser jo tre skoler fra utsikten her. Bergskole, linja går på Bergskole, den der. Ok, vi må varsle skolene. Hva? Hva skulle vi varsle dem om? Ja, hva synes du det ser ut som da, Jørgen? Ja, 20. juni har allerede vært. Ja, men slutt. Vi kan jo ikke risikere noe etter å ha sett den videoen der. Sten, du er alt for personlig involvert. Sånne videoer er som regel guttestreker. Hva mener du? Hva skal vi si til elevene? Hva er det vi skal varsle dem om? Jeg skal forsøke å spore opp IP-adressene. Ja, dra ut til de tre skolene og finne ut om det var noen uvanlig aktivitet den 20. juni. Ja. Sandra. Faen. Ja, hvor er toalettet? Det der. Ok. Ja, hvor er kontoren da? Bare opp trappa til venstre. Bråten, ja. Du har en datter i første klasse, du. Ja, stemmer det. Linnea, ja. Hun trives godt, hun. Ja, jeg har hørt om det tragiske som skjedde med vennen hennes. Det er tøft av henne å være tilbake på skolen igjen. Ja, Linnea har alltid vært veldig tøff. Så, men jeg har et par spørsmål til deg angående mandagen som var. Er det... Hvor er det første lasten av klasserommet? Der i tarten under oss. Sitte stille på plassen sine, så får vi snart beskjed om hva som skjer. Hold plassen dere. Sitt stille på plassen dere. Vi må vente. Klasserommet. Hold den i klasserommet. Linnea, klasserommet. Linnea, hvem? Ok, da lås døra etter meg.
Alt er bra her. Ok. Vent her. Vent her, så kommer jeg tilbake. Skal du gå? Hvor er slimmeren? Den er allerede her. Ja, så fint. Går det bra, eller? Ja, det går bra.
Hva som skjer, han ligger inn i gymsalen, skrur seg trening. Har han gjort dette selv, eller? Ja, det ser ut som det, men det er svårt å si. Du, hva har du hunnet ta på? Revolver og maske. Ja, ingenting mer? Nei. Og hva med hagelbøssen som ligger i soptunnen? Men sett den. Nei. Han har brukt hagle på de andre og revolver på seg selv. Har du funnet på andre? Ja. Ja, det var i hvert fall to stykker. Hva er det synd på? Innsatsleder? Ja, det er mottatt. Stans trafikken. Kjør frem bilen. Søppelkassa, tredje etasje. Dere fant ikke noen? Nei. Men vi fant en maske, et par handsker og en hettegenser. Ja. Yngve, hva vet vi om Mathias Haugen? 17 år. Gikk på Grefsen videregående. Aldri vært i kontakt med politiet før. Men skoleskyttere motiveres av hevn mot de de ser hver dag. Hvis han gikk på Grefsen videregående, hvorfor drar han til Berg for å skyte? Kan han ha vært en tidligere elev med Berg? Nei, men han gikk på Berg ungdomsskole, som selvfølgelig mange av offrene også gjorde. Han dro dit kanskje for å hevne gamle nederlag. Hvordan døde han? Hva vet vi om nummer to? Ingenting tyvärr. Inte ett enda fingeravtryck. Ingen fingeravtryck? Nej, de använde handskar. Båda två. Ja, om vi i hvert fall finner ut vem han här egentligen är. Han fortalte oss aldrig något. Vi visste ingenting. Hej! Hej, hej! Hej du! Ta deg litt mat, da. Når var det Mathias fikk nye interesser? Da han begynte på videregående for 2 år siden, så isolerte han seg mer og mer ifra oss. Vi trodde jo det bare var en fase han skulle gjennom. Sånn er det jo. Her er det. Ok, takk. Tror jeg skulle vilja titta lite ensam om det er ok. Ja. Takk. Hadde han noen kjæreste? Ikke som han har fortalt oss om i hvert fall. Han hadde en kjæreste. Hvordan var hun da?
Vet du hva hun het? Nei. Vet du hva noen av de andre vennene til Mathias het? Nei, bare Roar. Roar? Roar Brun-Jensen. Det var bestevenner siden barneskolen. Men gikk han også på Grefsen videregående skole? Berg. Hvor godt kjente dere hverandre? Ganske godt. Ganske godt? Dere var ikke bestevenner, eller? Bestevenner? Når dere hang sammen, hva var det dere pratet om da, egentlig? Vet ikke. Alt mulig. Ja. Musikk? Ja. Jenter? Ja. Skytevåpen? Vet du hvordan Mathias fikk tak i den der, eller? Jeg aner ikke. Jeg har aldri sett det før. Nei, den da? Nei. Hva gjorde du på dagen i går, Roar? På skolen. Ja, hva var det du gjorde på skolen? Altså, det var litt rart med alt som hadde... Før det skjedde? Da hadde vi 2 timer matte og 1 time engelsk. Ja, han ljuger. Nei, altså han lyver om tirsdagen, men han lyver ikke om våpnene. Ja, han ljuger hele tiden. Så som her da, så holder han blikket unaturlig lenge, han overkompenserer og han lyver, men... Vet du hvordan Mathias fikk tak i den der, eller? Jeg aner ikke, jeg har aldri sett det før. Når du viser han bildene av våpnene, så blir kroppsspråket hans usikkert, men det er ikke fordi han lyver, det er fordi han er redd. Ja, jeg er selvfølgelig redd for at moren sitter rett ved siden av. Det er godt mulig at han var på skolen, men han hadde hverken matte eller engelsk. Begge lærerne har registrert fravær på ham. Ja, jeg vil snakke med han alene, uten at moren sitter der. Ja, unnskyld at dere måtte vente. Ja, Roar og jeg trenger en litt sånn mann til mann. Prater vi nå, så hvis det er greit for deg, så har jeg ordnet noe kaffe og noe. Er det greit, Roar? Ja da. Er du helt sikker? Ja da, mamma. Det er bra. Hva gjorde du i engelsken da, Roar? Det vanlige. Hva er det vanlige da? Vi analyserte en novelle av George Orwell. Ja, hvilken da? Animal Farm. Her i læreplanen, som jeg har fått en kopi av fra engelsklæreren din, så står det at Animal Farm, det er ikke pensum før. Ja, det er neste år. Så hvorfor analyserte dere da George Orwell i går? Jeg var ikke der. Ok, hvor var du da? Hjemme. Hva var det du gjorde hjemme? Så på TV. Du har sett den der før, ikke sant? Mathias ringte. Mathias ringte, han sa at jeg ikke måtte komme på skolen i går. Sa han hvorfor, eller? Bobla et eller annet at vi dør så sakte at vi tror vi lever, og at han skulle gjøre et eller annet med det. Jeg tror jeg vet hvem kjæresten til Mathias er. Vi dør så sakte at vi tror vi lever. Det var kanskje det. Sandra Wenger. Ja. Faren hennes fikk lymfekreft i fjor sommer. Selvstendig næringsdrivende gjorde det veldig bra. Så ble han altså syk. 60% av 6G, det er ikke mye å leve av. Man har flere millioner i gjeld. Han gikk personlig konkurs. Visste du det? Nei, det der er jo NAV-opplysninger. Hvordan har du fått tak i det så raskt da? Hun tok kvelertak på en saksbehandler fra NAV for 4 måneder siden. Og det ble anmeldt da, og så ble hun avhørt av politiet. Ah, ok. Men...
Hvordan går man fra å ta kvelertak med saksbehandlere til å skyte tilfeldige medelever med kaldt blod? Nei, hun... Si hva du tenker, Iselin. Hun føler seg sviktet, og hun er sint på at systemet ikke fanger henne opp, og hun er sint på en sykdom som ikke lar seg stoppe, og som tar faren hennes fra henne. Skytingen er en måte å ta kontrollen tilbake på. Hun var absolutt inn til avhør. Ok. Her, Linnea, du, papp. Hva sier du? Hvor? Hei! Nei, det er datteren min som er der. Det er datteren min som er der. Ja, greit. Ok. Stein-Olav, vent! Hei, vent, Stein-Olav! La meg gjøre det. Er det Linnea som er der oppe? Ja, nettopp derfor. Sandra, ta deg helt med ro nå. Hør her. Jeg vet hvordan du har det. Og jeg vil bare snakke med deg, ok? Jeg vil ikke snakke med deg. Jeg er ferdig med å snakke. Greit, men hør på meg da. Tror du ikke jeg skjønner hva du prøver på? Det er ikke din skyld at pappaen din ble syk. Det er ikke ditt ansvar. Det er ikke du som skal ordne opp i dette her. Du er 16 år. Du er bare et lite barn. Hvorfor er det ingen som har hjulpet dere? Hvorfor er det ingen som har tatt vare på dere? Fordi de driter i oss. Men tror du virkelig det? Alle driter i alle. Det er ikke sant, Sandra. Da pappa ble syk, så mistet vi alt. Vi måtte flytte fra hjemmet vårt. Det var barndomshjemmet mitt, skjønner du det? Tenkte vi skulle kose oss litt. Skål, pappa. Ok, greit. Fortell meg nå. Hva med Mathias og Vegard, da? Ja, Mathias og Vegard, de skjønte i hvert fall litt. Men så kom lille søte Linnea Ødel for pute greia! Men du lovte! Jeg har fått meg ny kjæreste. Jeg gidder ikke å være med. Hold deg unna. Tror du ikke jeg mener det? Hold deg unna. Greit. Jeg kunne ikke la Vegard leve. Han visste hva som skulle skje. Vi trengte han ikke uansett. Jeg og Mathias klarte det fint alene, vi. Dø sammen, men jeg feiga ut. Jeg kunne ikke forlate pappa. Men kan du det nå da, Sandra? Jeg har planlagt alt mye bedre nå. Nå skal være sammen for alltid. Sandra? Har du gjort noe med faren din? Sandra, har du gjort noe med faren din? Slipp meg! Rolig.
Kristin? Kristin? Ja? Har du lest rapporten? Ja, og den skanneren blir det dessverre ikke noe av. Hva? Behøver du mer dokumentasjon, så kan vi jo gi det. Nei. Altså, slik situasjonen er nå, så må vi bare gjøre det beste ut av det utstyret vi har. Ja. Hvilken situasjon er det vi har nå, da? Ja, men det rammer å forholde meg til Jørgen. Hva er det som er annerledes enn på mandag? Jørgen, ikke gjør dette mer komplisert enn det behøver å være. Altså, hvis ikke du kan fortelle meg hva som har endret seg, siden du med brask og bram lovte oss en virtual autopsy på mandag. Jeg har tålt mye fra deg gjennom årenes løp, nå holder jeg. Da er jeg klar. Skal jeg vise deg hvordan det fungerer? Ja. Det er det når du går ut av boligen, så trykker du på helt hus. Og så er det nattsikring med halvt hus. Ok. Det var nattsikring? Det er nattsikringen. Ok, så god. Takk. Ha det bra. Ja, ha det bra.